Kjære alle sammen. Kjære alle dere som nå har fullført studier ved Fakultet for informasjonsteknologi og elektroteknikk. Gratulerer. Jeg har på meg dekankappen for å vise at dette er en festtale til dere. Jeg er veldig imponert over at dere har fullført studiene, og spesielt i disse krevende tider. Norge trenger dere og kompetansen som dere har med dere. Dere skal nå være med å bygge framtida. Dere har sikkert hørt det allerede. Ikke siden krigen har Norge stått overfor så store utfordringer, så store endringer. Da gikk ingeniørene ut og bygde landet. Bygde veier, bygde broer, bygde kraftlinjer, industri og infrastruktur. Nå er det et stort behov for kompetanse innen matematikk, datateknologi, elektroniske systemer, elkraftteknikk, kommunikasjonsteknologi, kybernetikk. Vi har mange oppgaver foran oss. Vi trenger å tenke nytt i mange bransjer, både i offentlig sektor og i industri. Vi trenger digitalisering, vi trenger automatisering og vi trenger robotisering. Vi trenger å løse kjente oppgaver på nye måter. Vi trenger nye bedrifter og vi trenger nye ideer. Det er stas å være ferdig med studiene, og dere har all grunn til å være kjempestolt av dere selv. Og den stoltheten deler dere sikkert med mange. Familie, venner, kjæreste. Gratulerer så mye for velført gjennomført studie, og håper dere har hatt en fantastisk tid her i Trondheim og på NTNU. Og så ønsker jeg dere lykke til med ferden videre ut i viktige og spennende jobber. Ikke bare for dere selv, men for Norge som nasjon, for vi er opptatt av at teknologi skal vi leve av fremover. Lykke til! Om noen år håper jeg å se mange av dere igjen her på NTNU Alumni-treff. Vennskap fra studietiden er viktig for mange. Jeg oppfordrer dere til å holde kontakten. Vi har savnet dere på campus. Det har vært så stille uten dere. Mye har endret seg med pandemien. Men én ting er sikkert. Det er bruk for dere. Vi trenger ungdommelig mot og energi. Takk for at dere har brukt gode år her hos oss på NTNU. Ta med dere NTNUs visjon, kunnskap for en bedre verden. Masse lykke til videre.